Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Nabo-serien. God morgen. Jo, god dag, du. Er du... Morgon, er det vel, kanskje? Jep. Hvordan føler du på det i dag? Trøtt og trøtt. Trøtt og trøtt, ja. Ja. Det vel da ganske likt... På begge, Eme er ganske ferdig for å si det sånn. Og i dag så er det ganske behagelig å være med om Roger egentlig. Fordi at vi er ikke alene i dag. Nei. Har sett den en gang. Det er en politi, sivil, som driver og kjører rundt. Og ja, passer på oss i dag. Så vi skal få drive på i fred og ro, og ja, prioritere det vi skal da. Ja. Så kan jeg fortelle, ja, en ting først. Dette her er ikke innenfor hvor vi driver med, holdt på å si, men etter mange spørsmål om å kunne få løpt å se ver, dato, og peng og klokke, så har den kommet tilbake satt, hvis du kan se øverst i høyre hjørne på skjermen. Men for så, når jeg har redigert disse episoderne, hva jeg syns om det selv, for jeg har likt veldig godt at vi har hatt clean skjerm, for det har egentlig laget veldig fine bilder, synes jeg. Så jeg er litt, ja, jeg føler liksom at den der oppe i hjørnet der er veldig dum, jeg liker den egentlig, men... Dikkene er jo deg jeg skal høre på, så jeg skal gjøre mitt beste med å bli vant med den selv. Så, jeg tenker det, skal vi få rydda ferdig nå, få fram bilen, begynne å pakke, for i dag reiser vi. Ja. Jeg tenker jeg skal... Jeg tror rett og slett vi gjør det. Ja, jeg tenker jeg skal ta med meg ned i Fiat'en og få parkert den, altså det er jo ikke så mye å ha, men ja. Tenk du å låse inngangsdøra, du, eller, Roger? Ja, jeg kan låse den. Altså, det kjører politi her, men jeg er litt sånn, ja. Ja, det... Det kan jo godt være at han ikke er akkurat det momentet vi trenger at den skulle være her, da. Stakkars Fiat'en, den har vært sånn rar ut, altså. Se på fronten på den, da. Åh, noe så gærlig. Jeg sto på løddet og spant 81 da. Ja da. Altså, hallo, at denne traktoren her i det hele taket går. Ja, det er kanskje til skyld av hverken de eller mi, tror jeg. Nei. Kjører ned her og så inn til høyre. Jeg kommer sprinten etter, jeg. Er spår. Her har det nok vært kjørt og inspisert litt. Det er nok, ja. Flate! Bæ! Nei. Men i alle land? Den fikk jeg faktisk ikke med meg i går. Nei, du, det gjorde ikke jeg, Hal. Ja, ja. Å, det har vært i felt buske her, da. Ja, hukser du ikke det, mann? Jo, jo.
På faen i hugget òg. Ja. Det holdt på å bli veldig rart design på traktortaket på denne her Fiaten. Ja. Skal vi se. Bare at så lenge, ja. Så. Hvor jeg skal parke denne Fiaten, jeg kan ta den opp i hjørnet der vi egentlig hadde meint du skulle ha høgstmaskina. Ja, det kan du vel egentlig gjøre. Sånn. Skulle man køsta på oss og så fått hente denne der trøkken? Som står bort på fiskeriet? Ja, det tror jeg. Så kan vi få inn den nå. Du kan få kjøre, du. Oh. Sånn, ja. Men om ikke annet, så har i hvert fall Harry gjort slik at vi har vært veldig flinke til å ha på det med dører og porter etter oss. Ja, det er ingen tvil om det. Første mann bort! Ha-ha-ha-ha-ha, Evin. Hvis ikke du jukser. Jo. Han har vært stille nå. Konsentrerer seg om å springe med opp nå, ja. Vom, vom, ha-ha-ha. Flate også. Nå skal vi se på trykkferdigheten til en Roger. Jeg hadde nok løfta deg gafla litt. Sånn, ja. Det var voldsomt. Ser du noe i glasset ut av ditt unna? Nei. Sånn, så, ja. Der. Nå. Å, den er dumme bilhengeren. Jeg får jeg meg med den? Jeg vet ikke. Har dere egentlig sett den der laserdingsen som kommer på bakken når man rygger? Ja, jeg har vel kommentert en gang, tror jeg. Kanskje ikke alle som har fått det med seg, for det var jo litt gutt ut i episoden. Og han lyste opp på alt den finner, den da. Nei. Nei, jeg kan se her. Se her, ja. Dette vi har pratet med en på morgenkvisten i dag, så vi vet hvem det er. Det var derfor jeg kommenterte å se her, ja. For, ja. Men jeg skal hente at Fiaten er, og så skal vi ta og dra med oss med hengeren. Skal vi ha tatt og dratt under, så det er vasstanka på meg når vi fyster i på, eller, Roger? Ja, jeg tror at vi gjør det, ja, altså. Bare slik at det ser i hvert fall bortimot litt ordentlig ut her. Ja. Da skal jeg jagge meg gjøre med lur. Hehehe. Jeg skal ta med meg den der som står her, for den var ikke helt god, merker jeg. Hva skjer? Titti blir gammel på hengende håret, tror jeg. Det blir det. Her er du, ja. Uff, flate. Sånn, skal vi se. Nå har jeg fått den unna. Sånn. Nå er det at en, nei det er to. Sånn. Men kan parkere ditt igjen da? Jo, her. Parker du inni der, du? Parker den på siden her. Sånn. Skal jeg ha med meg det? Det er gafla i vær og greier. Men, skal jeg hente en med lintrekken min da, sikkert? Det kan du gjøre. Og så, skal vi se. Jeg gjemmer deg, altså. Hæ? Jeg gjemmer deg, altså. Har du fått du opp... Du sto der, du, da. Trøkket. Ja. Jeg sa jo det. Du sto der, du, sa jeg. Da kom jeg. Nokre ganger. De flate oss. Åsen i alleste land og rik. Nå blir jeg sjøsetan traktor. Der var det i busk, i hvert fall. Ikke si slekt, for nå ble det veldig fristet på å gjøre det. Nei. Gjør det. Det er litt... Sånn. Skal vi se her, da. Hva du gjorde nå? Nei! Jeg hadde på henger da! Å, du gjorde det, ja. Ja, det var ikke så lurt, for jeg lødde det da.
flate jeg skjønte ikke noe. Åh, du kjente og... Nei, men i alle land og rike, hva så skjedde her? Åh, hengeren hekta tak i betongen. Slik jeg da. Sånn. Nå. Der ja. Skal vi ta oss og få sett på så der nye juleliten på lastebilen med da, som vi får kjørt bort deg med. For deg med å komme lever til jordkveld. Så da kan vi bruke pallegaffelaten på traktoren din og bære deg innpå. Du, jeg har sett deg i skogen her i da. Ja, flate. Ikke dra med det der skrota drit opp i garn. Sånn, sånn ja. Sånn. Roger! Ditt bananbrød. Du driver med. Rygger. Det gjorde du. Skal jeg kjøre? Ja, jeg kjører, jeg kjører! Fy flate, altså. Tror du du klarer å pole denne lakken her, Roger? Jokku, skal du vel drive på en stund? Ford-sjuka, mistet klarlakken. Du? Nei ja? Da. Jo da. Den mistet ingen klarlakk. Sånn. Da har vi fått ryddet unna det verste tullballet vårt. Ja, snart. Ja. Sånn, ja. Ja, nå. Jeg må bare hente at et lødd. Hente at et lødd. Det ligger at et bort i skogen nå. Og det ligger... Åh, ja. Men det kan få bo der. Det kan få bo der. Så... Hvor er det løddet mitt henne? Nei, du. Så til alle som driver inn her og rapp driver med skog, så er det et minnesmerke borti der. Sånn, ja. Der. Nå, oi, du velter snart uti her. Heida! Fy flate. Tenk om at du fisket i en fiskedamm etter Roger. Ja, du da. Det hadde vært som å ta storgevinsten på fiskekonkurranse. Ja. Første som slår deg når den drar opp han er lufta til blåmuggost. Ja, men du trenger ikke parker inn, du da. Jo. Nei, nå skal vi fikse lastebil. Ja, det var da, ja. Yes, nei, men vi skal finne frem hjul og greier. Og så skal vi få løftet på. Og så få livet til lastebilen. Og så bare se oss med snart. Skal vi se, der. Vent litt da, vent litt da, vent litt da. Ikke mas på meg. Jo, kom igjen. Ja, det er jo litt mer enn en da. Du har med deg... Du har med deg... brytespak og dekkspak. Ja, nå driver vi og skrur deg fast, da. Nå er jeg så mye før det igjen, da. Ja. Jeg trodde du hørte noe her jobba, jeg. Nei, jeg døde hørt. Sånn. Jeg må skru til andre siden, også. Ja. Flate. Vi kan ikke en gang tru å vete av vekta på dette her før dømme det greia her. Nei du, det tør ikke jeg å type på igjen. Åh, jeg har så vondt i ryggen altså. Ja, du det. Jeg har det nå. Nei, nå er jeg snart ferdig. Nå? Ja. Sånn, nå kan du ha med. Hadde ikke han der general Danglebær hatt på lødd i dag, så hadde ikke det der gått. Det hadde absolutt ikke det. Sånn. Hvordan, jeg må fylle diesel, ja. Fylle diesel, du skal se om jeg får starta en lastebil. Ja, det er litt sånn tricky for å få til, for at du... Jeg laget deg en sånn ekstra knapp under dashboardet der, for at tenningen den virker ikke mer. Er du å dreve med nå, da? Nei, spør ikke. Jeg brauta om nøkkerne i treningslåsen. Flate, jeg finner jo nesten ikke noe bryteren din. Der, ja! Nei, der vet du! Skal vi se, da. Det er litt meningen at du ikke skulle finne den. Starta lett. Det var gøtt i hvert fall. Nå står du stille. Nei. Jo. Farvel.
Nå skal jeg vaske. Ja, det kan være lurt at du får gjort. Ja, for det, jeg vil liksom ikke parkere igjen. Så møkkete traktor som dette. Det er litt synd da, fordi jeg bestilte dekk til Massi nå, men de dukka ikke opp. Og du rakk, og de rakk ikke å dukke opp? Nei, så hadde det vært så vel, så skulle man bytte dekk på den i dag også. Ja. Men denne her er før det med det Valtran. Hey. Skrottraktoren. Nei, lånetraktoren da, ifra Valtra. Ja. Sånn. Ja, du må passe deg da. Jeg skulle bare skrike inn i bakruta di, jeg da. La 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 la, jeg tok parkeringsplassen din. Ja, men det gjør ingenting, for jeg parker her. Så. Du parker til høl i veggen, du da. Jeg parker til høl i veggen. Oi. Det ble minus på denne garasjen. 3, 2, 1. Hey. Flate! Åh! Men nå skal vi dra frem pick-upen, fordi at nå skal vi ta ut seg litt av kjørerunden og bare sjekke at alt er på stell. Hvor er du ikke har ryddet opp som du har sagt at du skal og ikke har gjort? Ja, det er jeg litt usikker på. Tør jeg å sitte på her nå? Du må ha porten nå, du. Ja, jeg skulle vel ha den. Ja. Jeg kjører. Nei, du! Tok meg med ut denne, ja. Ja, du. Nei! Tikke, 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 tikke. Nei, nei. Sånn. Du! Nå må vi se her da. Sånn. Vi får ta oss kjørerunda ned om dyra også da. Eller, her det var i gang var dyr. Merker du at dine har vært stivere og kanskje hakket lågere? Ja, det merker jeg. Tatt senka den du har. Ja. Ulla vår, ja. Type Bosch senker seg. Har du drevet med... Fy flate. Så der. Det er litt mer enn en ullpall, men det får jeg bare ta i taksten. Jeg gidder ikke begynne å selge, altså. Å begynne med det nå, det er... Full gass, Johan. Det er ikke at jeg har senker den her, altså, men... Må jo brukes litt, da. Jo, jo. Da skal vi ned her. Her oppe står det greit til med det med å drive og slenge til fra oss. Men det irriterer meg med den pikkepongen, men det får bare vare. Det er helt greit. Jeg må bare forklare etter beste evne, da. Ja. Så her, ja. Det var veldig bra gård, da. Så man måtte kjøre gjennom høyloftet for å komme ned hit, da. Mhm. Hvordan står det til ned på her, da? Jeg vet ikke, jeg hukser faktisk ikke hvor mye man har rotet, og ikke. Også den flotte solsikka. Ødelagt. Ja, det er for en ski. Ja, det var den vogna, men den skal få stå. Forstår du det her, da? Prosjekt Møkk. Ja. Nei, den ble bare sett ifra seg der. Her er alt bra, både med silobunter og andre bunter. Skal vi se, da. Ta den med tok jo aldri en titt innom drivhuset etter det ble gått totalt gale der. Nei, du kan egentlig glede deg nå, du. Eller grue deg, mente jeg. Ja, det er vel helst det, som er det rette ordet. Ja, i grunn. Åja, flate du! Jeg glemte til å purke ned. Kjør pent. Plutselig så, whoop whoop, sier det bak. Ja. Det er oppe hos mjølkehengeren, ja. Oppe hos en rune. Ja, det gjør det. Jogga har vi hatt storproduksjon til varer, er nått. Nått? Ja, ja, med jordbær. Er det jordbær? Ja, det tror jeg det er.
Jordbær, ja. Ja. Ja, nei, men det greit. Det ser ikke ut her. Disse jordbæra og kålhugg og alt seg kan jo bare kastes, fordi at pallaten er jo skav smikkende full av glas, så jeg er ikke interessert i å selge noe som folk dreper seg selv på. Nei. Så det er bare å ringe på destruering. Ja. Så da er det jo greit. Da er jeg egentlig det meste innenfor. Ja. Nei, jeg holdt på å kjøre ned etter sluket, da. Hadde du bytt slukt? Nå er jeg full gass. Og du kjører? Ja. Hvordan var det egentlig med pallproduksjonen vår? Politi, vi må slakke gassen. Så du kjente å få tri på deg bot eller to, du da? Neida, jeg kjører fint det da. Som ja, da. Alltid. Flatan skal inn der han nå. Men, bemerk deg en ting. Kjenn hvor stille og gøtt deg i dag. Har ikke vært noe. Det er gøtt. Nei. Jo, hva er det årlig, da? Vi må se her. Vi hadde jo noe voldsomt med overproduksjon, så vi har vel mett bygget her. Ja da, se her, du. Ja da? Med tynner. Ja. Skal du ha med deg tynne, slik der, så du får det ordentlig uteliggerdrakt? Nei! Det hadde passet deg veldig bra. Her er den der, ja. Ja. Jeg lurer på hvordan har jeg en i dag. Ja. Men her ser det jo ikke ut da, men det er ikke mitt problem. Nei. Tømmerkloa til Brutus, og herregud. Nei, nå skal vi komme oss opp i gæren, og så skal vi få begynt å pakke, tror jeg. Ja. Full kontroll, slapp av. Vel, vel, vel. Dø. Mossabjørn. Blir alltid usikker på. Når du sier det, for da går det ikke lange tid, altså. Åh, Roger, jeg hadde ikke kontroll likevel. Ja! Sånn da, skal vi ta svingen fort nå? Fortsett. Blir litt av noe gjerder. Sånn. Og full gass igjen. Til dere som hørte dette der, beklager. Jeg har en overgæren bikkje som tror det kommer folk her. Så det var ikke bra i dag, men la gå. Det er første gangen det har skjedd på opptak. Ja. Men så. Pass på. Skal du ha kjørt ned i der nå? Nei. Har ikke du lyst til at jeg skal kjøre ned i der? Ja, men da skal vi pakke alle sånne sure trusuten til han Rogeren. Det er dine der da. Det er det så alldeles ikke. Jo-ho-ho. Du, trusemaker. Pakke ordene, ja, og så bare se oss med snart, så skal jeg få prate til han, hun der. Sånn. Ja, jeg tror jeg har fått med det mest. Nei, bibelen min. Du. Sånn. Sånn, trekker slått litt vett i hugget ditt. Øve! Var bibelen tung, eller? Ja, han må ikke akkurat lett da, jeg skal ha med deg den, jeg tror. Nei, jeg må jo ha den, så jeg får lest litt til deg, da. Jeg skal ha med meg øreproppa mine, litt i øyeblikket. Der, og der. Ja, men da er baggen min er ferdig bak i den. Ja, det er mitt også, så da skal vi sløkje, sånn. Forresten, ikke helt klar. Åh. Sånn, der. Da det kan stå at, sånn. Nå har jeg fått med meg på det med... Hvor du har vært henne? Der, ja. Hva skjer her nå? Uh-oh. Ah. Det var politi, politi. Ja.
Hva han driver med nå? Han driver og snur. Ja, det var greit. Da skal vi få lagt opp i bilplanen. Åh. Det er i hvert fall mitt. Jeg har fått med meg alt, inkludert tannbørste og det som trengs. Ja, det var det jeg hadde glemt, skjønner du. Kjører, ja. Ja, du skal få nære til å kjøre, du. Nå skal vi ned på butikken til en... Nå skal vi ned på butikken til en Rune, og så får kjøpt mus mat, tenker jeg. Men nå er jeg enig om at alt er bra. Ja. Døra i huset, der låste du. Ja, ja. Da skal vi få låst fjøs. For det har vi ikke låst. Nei, det har vi ikke gjort. Nei. Jeg har ikke låst deg i dag. For så. Sitt der, du. Skal jeg springe og ta deg? Det var planen at jeg skulle ta de... Men de er bra å... Oppe er låst, men ikke nede, ser jeg. Åh! Ja, stemmer det, for jeg låste at denne her døra oppi. Du gjorde det, ja. Ja, stemmer det. Sånn, og da er det at siste døra. Slik. Ja, da er det slik da, folkens, at nå er det låst for... Siste gang på Bjørnholm for denne gang. Det er det. Trist, fin, stor gård, men ja, vi er passe lei, så nå vil vi andre stand. Ja. Det er jo, ja, det er en begrensning. Alt har sin begrensning, dessverre. Ja. Så får vi håpe at neste map eventuelt kan bli et interessant et. Jeg vet mange sitter og venter på Rennebu, men dessverre det har for mye laggen. Fy flate, ja. Se på brua vår. Ho, ho, ho. Eller Olensmann. Ja. Da er det kommet seg på butikken. Butikken next. Yes, og så skal man komme oss ned til den havn, og ja, hvor flate, hvor tid var den der båten gikk at da? Var det to? Ja. Ja. Da har vi god tid på å stoppe med cirka en times tid. Ja. Han vil sikkert ønske oss farvel, han Rune også. Det vil jeg nok tro, ja. Hva da? Innkjøringen, ass. Jeg skal snu meg i gang. Kanskje like lurt. For da parker jeg med her. Lurt. Sånn. Ah. Det var gøtt å få hatt bilen sin da, så denne her er virkelig savnet. En kjempefin bil egentlig. Ja, fy flate. Nei, men vi skal komme oss inn, handle litt, prate litt og slik, og så se oss med etterpå, så skal vi komme oss videre. Ja, er det noen sak når den har snille butikkfolk? Absolutt ikke. Fy flate, han sendte med oss to bærepøser koran da. Ja, jogu. Da får vi passe på noe da, så ikke noe til dette blir ødelagt. Så jeg får kjøre, for at det er større sjans for at bilen havner på huet når du kjører. Nei da, nå skal du ta det med ro. Det går helt strålende hver eneste gang jeg kjører. Ja! Ja, det gjør det! Best jeg har hørt hiten til i dag. Hehehe. Nei, men da skal den komme av hvis den er i. Ja, jeg vet det, denne exhaustbremsen. Det sa jo da at den skulle fjernes, men ble den fjernet? Nei. Nei, helt rett ikke det. Åh, du! I alleste land, Ari! Hva var det der for noe? Jeg hadde vist det! Kjør, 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 kjør! Nå! Stå i ro her! Hva var det der? Åh... Det var der...
Vi trenger kanskje ikke kviskere, men det en sånn logisk ting vi gjør at vi, når vi blir nervøse. Ja. Og gjør vi nå da? Hvor reiser vi da? Vi sitter oss i bil. Jeg skal kjøre litt frem så du kjenner. Hvor reiser vi da? Jeg har ingen peiling. Han kjører videre nedover her. Ja, men i alle... Men noen kjører den etter deg. Hvor? Ja, vi skal jo den vegen med da. Du, vi kommer så på haugen her for å sette. For hvis vi kommer opp her, så ser vi i hvert fall om det klar banen ned. Jeg ser brua. Den der, som du kan se med musepikeren min, der ringen. Og det ingen etter vegen. Nei, da skal vi prøve oss frem. Inn i bilen. Ja, det noen betryggende ord du vil gi oss her? Nei, jeg har ingen akkurat nå. Nei, jeg får si dette går bra. Han reiste nok for å se ut oss. Og når han ikke fant oss, så tror jeg nok dette her går bra. Det klart borti der? Her det klart. Nå, jeg kjører. Åja. Ja, jeg kjører ikke 40 nå, vet du. Nei, du, det merkes. Her det bare ned på bakken. Ja, det. Det er svart. Jeg svinger min her i mørkt. Nei! Åh! Ah!